som jeg skrev på Facebooken, det er at hvis du kjører bil fra Molde til Bergen, så passerer du en rekke bomstasjoner. Kanskje kjører du litt rundt i Bergen nå, så du passerer noen bomstasjoner der også. Hver sånn bomstasjon blir organisert i et eget selskap. Nå vil Fremskrittspartiet slå de her sammen i ett, som høres ut som en veldig god idé, men foreløpig er det mange selskap. Når jeg har kjørt til Bergen og tilbake igjen i sommerferien, så kommer det da fra hvert sånn bomselskap til meg, så kommer det en konvolutt med en regning i. 15 kroner her, 30 kroner der, 50 kroner der. Klart, det her er jo tapspringende på bomselskapene, for det koster mer enn 15 kroner å sende ut den der konvolutten til meg. Men de må gjøre det, for ellers, de kan ikke la de som kjører lite kjører gratis, men de som kjører mye betaler. Det er at hadde alle hatt brikke i Norge, sånn køfri brikke, så har vi løst problemet der. Men vi som bor i Molde har jo ingen bomstasjon i nærheten som har køfri, og derfor så er det mange som ikke har køfri brikke. Så jeg kjører til Trondheim akkurat samme greie. Ok, det vi ønsker å gjøre, vi ønsker å fortelle regjeringen at ok, de kan gjerne slå sammen alle bomselskapene, men det vet jeg mange nå. Men inntil videre så skal ikke de her sende konvolutter til hver enkelt person. De skal sende konvolutter til et regnskapskontor. Ikke konvolutter, men de skal sende filer. Filene skal gå inn hit, og så skal de sette sammen det her og sende regning til hver enkelt bileier. Ok, filene med bompasseringer, det kan være tekstfiler. Vi må bare definere et standardformat, og tekstfiler er jo greie. Og de er selvfølgelig produsert av den datamaskinen som registrerer bompasseringen. Og de består av bilnummer, UR123. De består av dato, sant, 6.7.14 klokken 18.05.36 passerte jeg den bommen. Det skal stå en pris på passeringen, 30 kroner, og det skal være bomselskap. Sant, det er XYZ. Det er omtrent de dataene du vil ha med. Ideen her er at alle disse bompasseringene i denne filen skal nå summeres opp inn i en database. Så vi oppretter en database. Så vi får altså en fil med masse sånne bompasseringer nedover. Og det vi skal gjøre, og de kan ligge hulter til bulter, vi trenger ikke ha de sortert, vi skal nå legge de inn i en database. Ok, vi lager en tabell i Access, en database her, i Access, og her skal vi ha en tabell som heter bompassering. Og her skal vi ha, skal vi samle opp for hver bil. Og så må vi selvfølgelig et eller annet sted ha adressen til bileieren. Og det er greit, det har jo selvfølgelig alle bomselskapene i dag, ellers ville vi ikke fått de der brevene. Men vi skal nå samle opp for hver bil, og så lage en felles faktura. Ok, ser dere poenget? Bomselskap X sender en fil til dette regnskapskontoret. Regnskapskontoret prosesserer filen, oppdaterer databasen sin. Neste bomselskap sender også en fil til det regnskapskontoret. De gjør det samme med den, oppdaterer databasen. Når sommeren er over og de har fått filer fra alle regnskapskontorene, så sender de ut fakturer til hver enkelt. Men da får jeg en samlefaktura.
Og når jeg betaler, så skal selvfølgelig pengene fordeles på de forskjellige bomselskapene. Og det er også greit. Men klart at, igjen, dette her er en mye mer effektiv løsning enn det de har i dag. Den krever små endringer. Det betyr bare at du finner et regnskapskontor som er villig til å gjøre den jobben her og lager dataprogrammene. Men det er klart, det beste her er å slå sammen hele skiten. Til ett stort norsk bomselskap som tar seg av hele greia. Så der kan vi si at akkurat der har FRP en fornuftig politikk. Slå sammen det her, og da trenger ikke du fordele pengene heller. For da har du bare masse bomselskap med masse utgifter, og så har du masse inntekter, og så trenger ikke du fordele akkurat de der 30 kronene som er betalt for å passere bomstasjonen XYZ den 6. juni, trenger ikke gi de tilbake til det bomselskapet. De går rett inn i den store potten. Ok, hva skal vi... Fil er grei. Vi prosesserer filen, vi finner et bilnummer. Nå kan vi jo egentlig bare dytte det inn i den store tabellen i databasen. I første omgang. Det er en måte å gjøre det på. Så vi kan dytte det inn her. Så vi får da en hel haug med bompasseringer her. Så når jeg passerer 10 bomstasjoner, så vil min bil ligge 10 ganger nedover her i den listen. Og vi kan gjøre det her ustrukturert. Vi kan bare ta den filen herfra, så bare koste den inn her, og skrive insert into for alle de postene der. Det er en måte å gjøre det på. Alternativ måte, det er at vi har en, holder orden på hver enkelt bil, og så legger vi det inn på hver enkelt bil. Jeg vet ikke hva jeg vil gjort som er enklest, men la oss si at vi nå velger den første metoden. Vi bare putter det inn, etter hvert, så vi må ha et brukergrensnitt der de kan oppgi navnet på en fil. Finner vi den filen, prosesserer den, legger den i en stor tabell her. Ok, problemet vårt da til slutt er at vi må da sortere den tabellen, og så lage en faktura for hver enkelt bil. Men det kan til viss grad Access gjøre for oss. Så vi sier, ok, det her er ikke et program som skal vare i 100 år, det her programmet skal bare vare inntil de klarer å slå sammen alle bomselskapene, så vi lager et enkelt program. Vel, da kan vi gå inn på kursinfo, IN kurs 151, oppgaver, og vi skal lage en ny folder her, og den skal hete bomselskap. Bompasseringer. Klarte han å få den til å forsvinne. Ja, vi kan ta, jeg skal bare ha en... sånn PPT-fil. Bompasseringer. Så vi lager en beskrivelse først. Den skal hete mål, slå sammen data om bompasseringer fra mange bomselskap, sende ut en samle faktura til hver bileier. Ja. Ah. Hvorfor roter han her? Han skal jo...
Jeg vil ha sånn ja. Da gjør jeg sånn. Kontroll C på den, og så tar jeg en ny. Jeg sletter bare kanskje litt for mye. Der. Sånn. Mistet layouten. Det er data fra bomstasjoner, bomselskapene. Ok, så det veldig viktige vi gjør nå er å strukturere det vi har diskutert på tavlen, og så søker vi det inn. Vi får en tekstfil med en linje per passering. Og det vi får, det er bilnummer, vi får dato, og vi får beløp, og vi får med mer som vi velger å ignorere her. Altså det kan være navn på bomselskap og kontonummer til bomselskap og hva som helst. Det her er det som er interessant for oss. Bilnummer, dato, beløp, og så standard. Og hva er skilletegn mellom hvert blank mellom hvert felt, sier vi. Så vi tar da et eksempel for å tenke oss hvordan dette vil se ut, og det er viktig. Man programmerer alltid ut for eksempel, men det vil være UR 1, 2, 3, 4, 5. Det var den 6.7.14 klokken 18:03:56, og det var beløp 30 kroner, og det er det vi har her. Så der er bilnummeret, der er dato, merk at det er en ekstra blank inn i dato, så må vi håndtere dato og tidspunkt. Tid kan vi skrive, og så beløpet til slutt. Det her bør vi klare å håndtere. Vi må ha et format, så vi leser det her. Hæ? Altså, når vi irriterer. Hvorfor? For sett den kommer det formatet som jeg hadde. Det gjør så masse nye ting i. Altså, det er jo rimelig at når jeg har det formatet på det start-slide, det neste formatet skal selvfølgelig få sett med det formatet der, men han klarer ikke det. Ok. På regnskapskontoret. Vi skal da, hva skal vi gjøre der? Vi skal lage en funksjon der vi kan addere en ny fil fra et bomselskap, se over, til databasen. Og databasen er representert med en stor tabell der vi lager alle bompasseringer fra alle bomselskap. Yes. Vi tenker ikke så mye på
effektivisering. Hva? Yes, og så samlefaktura. Lag en faktura til hver bileier med alle bompasseringene. En til flere. Ja, pris for hver passering, altså dato og pris for hver passering. Yes, dato, pris for hver passering samt sum. Sum som skal betales. Adresse, navn og adresse til bileier hentes fra en tabell. Ja. Tabell. Det er greit med oppslag på opp. Vi kan bare, ja, vi kan se litt på den, men altså det, vi kan hente navn og adresse, vi går opp, slår opp med bilnummer, så får vi navn og adresse på eieren. Yes. Ok. Dette her innebærer lesing, at vi må lese en tekstfil, linje for linje. Dette innebærer et lite funksjon der vi da oppgir navnet på tekstfil, og så pøser inn den. Og dette her er at vi må bruke rapportbegrepet i Access. Da er det en grei. Så må vi lage en Access-program. Sånn klikking frem og tilbake med det samme her, ja, burde de ha tenkt seg litt om. Yes. Og den skal hete ja. Kanskje create den her. Yes. Da skal vi lage den store tabellen. Sånn, vi trenger den tabellen. Og den skal ha bilnummer. Det er en tekst. Den skal ha passering. Dato. Som er en date. Og skal ha beløp. Som er en number. Ja, vi kan sa currency, det kan hende de. Hør skreit ut hva, da har vi de tingene vi trenger. Det kan hende det var noe mer her, men det gir vi bluffen i. Binummer, dato, beløp. Ja. Navn. På bom, sier jeg. Altså, det er egentlig navn på bomselskapet. Men altså, det kan være greit for bilføren å vite hva som bommene har passert. Sånn, Bergen sentrum, eller hva det er. Yes, da saver vi den, og den kaller vi passeringer. Bompasseringer. Ok. Jeg skal ikke noe primary key her. Så må vi lage et eksempel på en tekstfil.
Og da har vi vårt kjære program Notepad et eller annet sted her. UR 1, 2, 3, 4, 5. Og hva var datoen her? Det var 6. i 20. 14. 18. 03. 57. 30 kroner. Ja, så bør vi kanskje ha navn på bommen. Det putter vi først. Navn på, ja, vi sier, har vi eksempel, Bergen by, for eksempel, et eller annet sånt. Og vi har litt forskjellig her. Voss. Han har kjørt, passert Hardangerbroen. Bergen by igjen, og det har han gjort den 7., den 8., 9., og så er han tilbake i Bergen den 16. Og så har vi en del andre biler innimellom her. Vi litt ulogiske passeringer her, at disse har passert, men det fikser vi. Yes. Så da har vi fått en fil. File. Save as. Data 1 sin tekst. Så kaller vi en data 2 som skal være fra det andre bomselskapet. Og så data 3 sin tekst. Og så kan vi gjøre litt endringer i noen av de her. Det blir litt mye de samme dataene, men det gir vi blaffen i. Egentlig så er det selvfølgelig litt ulogisk, fordi at skal vi se her. Dette er bomselskap 3, og det er selvfølgelig bare Bergen by. Så det kunne jo egentlig, vet du hva vi gjør? Vi tar, nei, vi har det her. Det er litt unødvendig å ha det overalt. Men altså, dette er Bergen by sitt bomselskap som sender denne regningen her, selvfølgelig, og da er det bare deres bomselskap. Men du kan si at vi kan ha det her i hver linje for sikkerhets skyld. Save, og så data 2. For at nå gjør vi jo, da er det Voss som er fra Voss bomselskap. Jeg kunne tatt en change all her, men nei, det går fort å gjøre det her. Sånn. Men det kunne egentlig ligge filnavnet da, dette her, Voss. Og det ville vært litt mer elegant, men det gir vi blaffen i. Da må vi lære å lese filnavn, så det er ikke noe stort problem, men vi slipper å takle det nå. Så nå ligger det her, og så må vi endre litt på spesifikasjonene våre. Det er klart at nå gjør vi veldig mye i løpet av kort tid. Dette vil jo ofte ligge i
spesifikasjon. Når vi har fått et tilbud om å lage dette programmet, eller bedt om å gi tilbud, så vil det ligge i spesifikasjonen hvordan disse filene ser ut, så det slipper vi å gjøre. Men nå gjør vi det også. Yes. Da er data 1 fra Hardangerbroen, data 2 fra Voss, og data 3 fra Bergen by bomselskap. Må vi endre litt her. Så eksempelet vårt ser sånn ut nå da. Så vi bare endrer spesifikasjonen. Yes! Da kan vi gå tilbake til vårt kjære program. Og nå skal vi lage et skjema. Denne filen er jo tom. Og her skal vi samle alle bompasseringene. Så vi må lage et skjema. Og her skal vi oppgi navn på tekstfil. Sånn, og så skal vi ha en knapp. Legg inn passeringer. Yes. For den filen. Kom, legg inn. Den har vi kalt tekstnavn. Yes. Event, klikk event. Vi må spørre oss om det oppgitt. If is null tekstnavn, den vi skriver en feilmelding, sant? Oppgi filnavn først. Tekstnavn, setter fokus på den, exit, sub. Så i hvert fall når vi kommer hit, så har vi et navn. Og vi må ha en sånn dim-free-file. Dim f-nummer s integer. Husk at vi måtte gjøre det her når vi skal operere med tekstfiler. Og så sier jeg open. Så var det tekstnavn for input, var det s. Jeg håper det var sånn. Jeg husker ikke helt hva formatet var på det her. Ok, så skal vi gå gjennom hele filen. Do while not end of file f-nummer. Les en linje. Bomselskap, bilnummer, dato, tid, beløp. Her er det store muligheter til å rote, men vi må lese det inn som en tekststreng. Line, input, linje, hvor er det vi? Nei, det står det F-nummer her, komma, linje. Det var altså ikke rett. Noen som husker syntaksen her? Nei. Ok, da må vi tenke oss hvor var det vi hadde innlesning av global oppvarming? Yes.
Les tekstfil høres riktig ut. Nå finner jeg bare en annen kode. Design view. Nei, her leste vi måneder, datoer. Det her gikk fint, for her var det tall. Men vi har tekst i nå, vet du, så det blir litt verre. Så den er ikke helt symmetrisk med vårt problem. Men jeg så i hvert fall at det stod skigartegn der. Yes, nå gikk det bra. Men som sagt, på eksamen så bryr vi ikke om sånne detaljer. Om dere skriver line input linje, så er det helt i orden. Det er bare en fil, det må være F-nummer. Ok, hva er det vi har fått nå? Jo, nå har vi fått en linje. Og nå skal vi lete etter første blanke, for det står som mellom posisjon 1 og første blanke, det er navn på bomselskap. Greit. I er lik in string på posisjon 1, og stringen er linje, og det vi søker etter er en blank. Nå er denne filen her generert av en datamaskin, åpenbart. Det er den filen som leser bompasseringene. Og da trenger ikke jeg, da går jeg ut fra at formatet er 100% rett. Så jeg gidder ikke ha feilsjekk. Det er klart, i virkeligheten så selv var generert av en datamaskin ville nok hatt feilsjekk, for det kunne ha skjedd noe feil med den filen. Men nå går vi ut fra at det finnes en blank der. Ja? Jeg lurer på, jeg er ikke helt sikker på den innstring der som du bruker, men hvis du har brukt midd i stedet for... Da måtte jeg ha gått lupet gjennom selv. Det hadde gått helt fint det. Da måtte jeg sagt, for i lik 1 til lengden på den linjen, let etter den første blanke. Men nå gidder jeg ikke det. Jeg bruker innstring. Det innstring gjør at han gjør akkurat det. Det er veldig lett å lage vår egen innstring. Den starter med det første tegnet i linjen, og så leter han til han finner blank, og så returnerer han posisjonen til den blanke. Ok, navn på bomselskap, det er noe lik left, venstre del av stringen, stringen i linje, og hvor langt frem? Jo, det er i. Men i har i posisjonen til den blanke, så er det i minus 1. Vi definerer en navn her. Yes. Så må vi lete etter bilnummer. I er lik innstring igjen. Hva skal jeg starte med nå? Ikke med i, for da finner vi en gang i pluss 1. Og linje. Og en blank. Bilnummer. Det er da midd fra av linje. Da blir det svart. Midd linje fra start i pluss 1. Er dere enige i det? Nei. Det er ikke vi enige om. Hvorfor det? I endret seg. Asch. Jodd. Sånn, i har jo endret seg, så vi må ha en annen. Så jod er lik i pluss 1. Da skal vi starte i posisjon jod. Og i. Så jod er i pluss 1, det er det første tegn i bilnummer. Let fra det første tegn i bilnummer til du får en blank. Det legges inn i. Ok, hva var posisjonen her? Det var start. Det er fra J. Lengden, det er I minus J. Så hvis det var bilnummer på ett tegn, så starter J'en på det første, og I'en er på det andre. Det stemmer, det blir ett tegn. Yes. Så var det dag, dato. Dag, sier vi. Da må vi gjøre sammenhengen til. J er lik I pluss 1
kan vi egentlig kopiere altså. Dag. Ja, vi kan ha dag som en string vi. Og så skal vi ha tid er string. Så gjør vi det her en gang til. Samme greia. Og da har vi fått tid. Jeg håper det her er vi har tunge beint i munnen. Og så skal vi gjøre det her en gang til. Nei, det trenger ikke vi gjøre. For nå er det beløp. Og det er write, høyre del av stringen, kassa string, linje, fra, hvor lang er den der? Det er lengden på linje, minus j. Nei, minus i. I peker på den blanke. Så nå jeg må tenke meg litt sånn hvor jeg er henne. Men altså nå er jeg på slutten av stringen. Og her var tidspunktet. Sånn 18.03.36. Så er en blank og står det 30 kroner. Og der stopper stringen. Lengden på stringen minus den. Jo, det skulle stemme. Da får jeg 2. Og hvem er det peker på den? Jo, det er i. Vi må definere beløp, og det er en double. Yes. Så må vi se litt på fil vår, den tabell vi deklarerte. Og avslutte her. Close F-nummer. Vi kan skrive filen er nå lest inn og lagret i databasen. Men det sier jo egentlig ikke all verden. Ja, så kanskje vi skal telle hvor mange sånne vi har lest. Dim ns long. Og så ser vi her at n er lik 0. Og så ser vi her at n er lik n pluss 1. Og så kan vi her nede fill med da har vi sagt hvor mange passeringer, det kan være greit, for det er en, altså, de forventer kanskje det skal være 100.000 eller 10.000 av passeringer, og da kan det være litt greit å få beskjed hvor mange vi har lest. Da er det vel ikke med oss nsub, da er vi ferdig med det. Men det var en liten, vi kan save den her. Les passeringer. Yes, data. Det var en liten ting i den tabellen her. Så deklarerte vi den som dato. Vi kan ikke deklarere den som string. For vi har den som string. Og så kan jeg legge inn tid her som et eget felt, hvis vi vil ha det i som tekst. Bare fikse litt i det. Skal vi sjekke om det her fungerer?
Det gjør det kanskje ikke, men vi kan jo være litt håpefull. Data1.txt. Og så må vi ha pop-up, vi må ha en vi skal ha en sånn break på den her for å se hva som egentlig skjer. Det er lurt når vi har så mye sånn tekst søking her. Data1.txt, det er vel det filet heter ute i vårt oppgave. Det heter nei, vi har ikke vi har jo ikke debugget. Nå har vi selvfølgelig heller ikke lagt inn. Vi kan jo gjøre den også, kan vi. Jeg bare tok en litt billig shortcut her. Dim string sql string. Vi må jo legge inn i den filen og da hver linje, så ikke vi kaster bort alt. String sql er lik insert into, hva kalte den? Bompasseringer. Så vi leser en linje fra tekstfilen og legger inn den her direkte inn i tabell. Nei, nå var jeg på feil sted. Ja, selskap skal vi ha. Den må vi ha med. Bom, bilnummer, dato, tid, beløp. Og der har jeg navn på bom. Ja, shit. Bom, bilnummer, dato, tid, beløp. Yes, vi husker det. Det gjør jeg selvfølgelig ikke, men vi må jo håpe på det. Bom, bilnummer, dato, tid, beløp. Values. Det er i hvert fall en string navn på bomselskap. Og det heter hos oss navn. Og siden det var en string, så er stringt den der. Kommer, for det kommer et nytt felt. Neste feltet er bilnummer, som også er en string. Og da skal det være stringtegn der, og så kommer, og det neste er dato, og den er en string hos oss også. Og den heter dag. Og så er det stringtid. Og så er det avsluttetiden, og beløp er en dobbel. Og der skriver jeg str beløp, og så kan dere spørre hvorfor i alle dager jeg gjør det, og det er et veldig godt spørsmål. Men poenget er at i Norge så har vi desimalkomma, og det er selvfølgelig bare tull, for det er jo egentlig desimalpunkt om det skal være. Men problemet er at komma er signifikant i SQL, for komma er jo et skilletegn mellom to felt. Og nå nettopp nå så installerte jeg et program ute i Angvik på skip nå, og så gikk det til helvete. Ja, det var en feil. Du på hvorfor feil var, for det virket på min maskin, og da tenkte jeg en gang, deres maskin må være satt opp med decimalkomma, men jeg har spesifisert at han skulle være satt opp med decimalpunkter. Og det er alltid problemet. Det er en annen som finner på å sette inn decimalkomma i stedet for decimalpunkter, og da får du tull med SQL. Men, på sånne dobbeltverdier, men hvis du skriver stringbeløp, så finner han omgjør ikke til string, det er ingen stringtegn her, men han klarer da å omgjøre det her slik at du ikke får tull. Altså, det betyr jo egentlig at ignorer komma inni her. Sant? String. I string kan vi ha mye tull, men vi omgjør det her et stringtegn, det vil si at Access ikke ser på kommaen inni her som skilletegn.
Og så sier vi må vi lage denne her, current db.execute string sql. Yes, og det her kommer sikkert ikke til å virke, men vi kjører det. Det er mulig at det er noe, se, boom, bilnummer, dato, tid, beløp. Jeg må alltid sjekke det her. Sånn, der skrev vi bilnummer, sant? Og så skrev vi bil NR. Vi er aldri konsistent. Da. Yes, nå kan vi kjøre det her. Vel, vi har et filnavn. File not found. Ja. For hvorfor det? For han leter etter det her på ytterst nivå. Og da må vi skrive hva gjorde vi på den andre oppgaven vi hadde her? Det var stinavnet som måtte angis. Ja, det var det jeg var redd for at vi måtte gjøre, ja. Og da er det, du kan skrive application.path og nei. Ja, det er en annen måte å gjøre på da. Altså application.path, det er, jeg husker ikke hva det heter. Så det heter en ting i AX her, og en ting i Visual Basic. Men, vi kan peke på den, og så kan vi skrive copy address as text, og så bare legger vi inn den her da. Det er bare juksa her, altså jeg legger inn. Altså, det får med sin application.path, da henter han frem den filadressen som applikasjonen min har, og siden tekstfilen ligger. Men det her er også en grei måte å gjøre det på. Skal vi se om det går bra? Yes! Les en linje. Ja, men det der ser jo ut som en linje. Hva? Yes. Navn påstående i Hardangerbroen, vi er enige. Bilnummer påstående UR1234. Ja. Dag, påstående 6.7.14, yes. Tid, sier han 18.03.57, yes. Og beløp, sier han 30 kroner. Ha, og setter vi det inn her, og det gikk som en drøm. F5, fil med 12 passering når jeg leste inn lagdatabasen, yes. Da saver vi den. Saver den, og så ser vi på der har vi fått inn alle data fra Hardangerbroen. Kjempebra. Da kan vi skrive data 2 sin tekst. Og her trenger ikke vi noe sånn, for nå går det sikkert helt bra. Det er 12 passeringer hver gang, og hva gjør jeg nå? Også data 3 sin tekst. Ja. Sånn ser filen ut nå. Vi har fått inn alt. Da har vi laget et system som vil spare den norske bilister for millioner av kroner hvert år. Vi har nå samlet alle bompasseringene fra alle selskapene. Og vi kan selvfølgelig, det er et ubegrenset antall selskaper her, vi mokker de bare inn. Det vi ikke har gjort, som vi skal gjøre i neste time, det er å lage en samlefaktura ut av det her. Så vi så skal sende bilisten. Og da må vi da oppgi en tabell der vi går inn med bilnummer, og så får vi navn og adresse, postnummer og postet til bilisten. Du kan si det er en tabell vi kan få fra veikontoret før vi skal gjøre denne kjøringen her, eller så kan vi gjøre et sånt remote call til veikontoret for å hente frem de data. Men det kan godt hende at hvis vi skal kjøre denne kjøringen her en gang hvert halvår eller en gang kvartalet, så får vi en oppdatert fil fra veikontoret per i dag, og så kjører vi det her som en kjøring over natten. Greit?
pause til ja, 17:30, og så tar vi og lager faktura i neste time. Så enkle program som gjør store ting.